Hjertelig velkommen Oi, sånn. Her er litt sånn. Nå er vi i gang. Hjertelig velkommen skal du være til 433 Bodø/Glimts helt egne podcast nå fra Marbella. Jeg har fått stor fint besøk i våres provisoriske studio. Han kom på lån fra nyopprykkede Ålesund og tok både Bodø og Fotball-Norge med storm i 2020-sesongen. Låneoppholdet det ble gjort permanent, og ukas gjest er endelig altså 100% Bodø/Glimt-spiller. I tillegg til å være en meget stabil fotballspiller, så hører jeg rykter om at han også var en svært talentfull langrennsløper. Men det han gjør aller raskest, det er å score mål. Tidenes raskeste mål for Bodø/Glimt på toppnivå. Det tilhører ukas gjest, Sondre Brunstad. Fet hjertelig velkommen hit. Tusen takk, en fin intro. Ja, vet du hvor lang tid det tok å lese den introen, sånn cirka? Nei. 24 sekunder, altså 7 sekunder tregere enn det du bruker på å score mål. Oi. Nei, det går ikke fort nok med det. Nei, det gjør ikke det. Du, vi kan jo ta det aller først da. Tidenes raskeste mål på toppnivå mot Sandefjord. I fjor, det gikk jo sabla fort da. Rakk du å reflektere over hvor fort det gikk når du scoret der? Nei, altså, det gikk jo som sagt relativt fort, så det var jo... avspark, og så lå ballen i mål omtrent bak, så det var ikke før litt i ettertid jeg hørte at det var Bodø/Glimts raskeste mål, så det litt artig. Ja, det litt stas å få den, vet du hvem som på andre plass? Nei. Harald Martin Brattbakk. Ok, ja, ja. Fint navn å ligge foran. Absolutt. Du, Sondre, veldig hyggelig at du hadde tid og lyst til å være gjest hos oss i dag. Vi er Vi bruker jo å be lytterne våre om å komme med spørsmål også. Jeg tror ikke jeg tar feil hvis det er en ny rekord. Altså, det har vært det helt vanvittig. Jeg tror faktisk ikke vi har fått lagt inn alle spørsmålene en gang. Det har vært voldsomt til engasjement, så tusen takk til alle dere som har sendt inn spørsmål, og så får vi bare beklage på forhånd at vi ikke, sannsynligvis ikke kommer til å rekke å ta alle, men... det er tydelig at du er en populær mann der ute. Har du en liten fanbase, eller... Ja, så jeg merker jo ganske bra engasjement rundt det, men det er jo en god del venner med, så jeg har sendt inn litt spørsmål, men det er jo alltid kjekt at det er mange som bryr seg da, det setter pris på. Hva tror du er grunnen til at supporterne har tatt deg litt sånn til hjertet? Nei, ikke så godt å si det, men jeg liker meg å se på meg selv som en ganske så ydmyk og hardtarbeidende person som gir alt for laget, så det kan hende det som er... Ja, og så tenker jeg, du kom jo litt sånn ut av intet. Du satt mye på benken i Ålesund i 2019-sesongen i Obos-ligaen, og så kommer du rett inn og spiller nærmest fast på laget som vinner Eliteserien etter at kanskje mange har fått seg en liten sånn wow-opplevelse, at det kan være litt av grunnen. Ja, selvfølgelig. Jeg kom jo litt inn med ganske lave forventninger sikkert til en del fans da, så at jeg kunne kommet inn og... det er en positiv overraskelse med min inntreden. Det er jo bra. Ja, absolutt. Du, vi skal selvfølgelig snakke mer om både 2020-sesongen og sikkert litt om 2019. Og det er mange ting vi skal gjennom, i hvert fall hvis vi kun skal gå etter det folk har lurt på her. Men jeg tenkte vi kunne begynne litt i starten, for du er fra Sykkylven. Stemmer. Hvordan er det å være ung fotballspiller der? Nei, det er veldig fint. Det er... godt miljø, spesielt når jeg vokste opp med mange som spilte fotball, og det var jo noe av det som var det største der på den tiden, så jeg har hatt mange kompiser, og så har jeg bare brukt mange timer ned på de forskjellige banene som er rundt om i Sykkylven, så det var det vi gjorde på stort sett hele tiden når vi hadde ledig tid. Mm. Og for de som ikke er så lokalkjent, Sykkylven ligger, er det Ålesund som er nærmest storby? Ja, det er Ålesund som er nærmest storby. Ja. Det er cirka 40 minutter reiser da, med ferge. Så det var naturlig for deg at Ålesund ble på en måte neste steg? Ja, det ble jo det, men jeg var jo også og snakket litt med Hødd før jeg valgte å gå til Ålesund. Mm. Da hadde jo litt med videregående skole og sånt da. Da jeg flyttet ned var, når jeg skulle begynne på videregående, så det var litt valg om enten skulle flytte til Ulsteinvik eller til Ålesund. Ja. Og da, hvorfor ble det Ålesund? Nei, jeg følte det var det beste opplegget for min del, og så trigget det meg aller mest med tanke på at det var eliteserielag, og
jeg ville slå igjennom på høyest mulig nivå. Mm, og du fikk jo bra mange kamper for Ålesund da, ifølge Wikipedia, som kanskje ikke verdens mest troverdige kilde, men så rundt 92 kamper for Ålesund og 8 mål, så du har fått noen kamper. Ja, jeg tror jeg har flere. Jeg har jo bikket over 100 kamper. Ja, du har en liten pokal for det. Ja, jeg fikk nok blomster. Så. Ok. Ja, men da får det være et bedre bevis enn det som står på Wikipedia. Jeg skal ikke motse deg på det i hvert fall. Men du, når vi inne på Sykkylven og oppveksten din og sånn, jeg sa det jo i introen her at du var en talentfull langrennsløper. Hvor bra nivå snakker vi her? Det er jo vanskelig å si da, men på mitt alderskull så var jeg jo blant deg absolutt oppe i toppen. Jeg fikk aldri konkurrert sånn på hele landsbasis da, men med Trøndelag og Møre og Romsdal og Sogn og Fjordane så var jeg jo kom på andre plass i det mesterskapet da. Ja. Så at på de rennene vi hadde mot deg, så jeg ville jo tro at det var relativt det lå ikke så langt bak det beste da. Mm. Jeg vet ikke om du har om du har skrevet Wikipedia-siden din selv, Sondre, sikkert ikke, men det står i alle fall at du som junior slo Johannes Høsflot Klæbo. Ja, det er korrekt. Ja. Men det var jo intervallstart, og han gikk jo i klasse over da. Men utifra tidtakningen som ble gjort, så gikk jeg den løypa raskere enn han gjorde den gangen. Ja, du verden. Så du kunne egentlig ha vært verdens beste langrennsløper, du? Enkelt og greit, så ja. Ja, for han Erik Mikkelborg her på Twitter, han spør om det er sant at du nedprioriterte et åpenbart olympisk gull i langrenn da, for å heller vinne seriegull med Glimt. Var det det som gjorde at du la langrennsskien på hylla? Altså, for å være helt alvorlig, så er jo fotballen alltid vært det jeg likte aller beste å holde på med. Selv om langrenn var noe jeg følte jeg mestret godt og kunne sikkert ha nått relativt langt på, så var det alltid fotballen som lukket meg mest. Mm. Ja, det er vi jo selvfølgelig veldig glad for. Når vi er inne på ski her, han J.I. Pettersen spør også om du noen gang har vært og gått på ski i Bodø. Ja, jeg hadde med skia nå opp etter juleferien vår, så da har jeg fått gått to ganger på ski i Bodø. Ja, hva synes du om løypene? Nei, det er helt grei. Det er fint å få litt avkobling og gå på ski. Det synes jeg er fint. Mm. Samme Twitter-brukeren spør også hvem du tror hadde vunnet hvis laget, altså spillerne, skulle møte støtteapparatet i en slags langrennskonkurranse fortest, raskest fra maskinisten opp på keisevarden. Nei, det må bli laget. Ja. Ja. Men det er jo sikkert noen spillere som aldri har gått på ski før. Det kommer jo selvfølgelig litt an på hvem vi setter opp i laget. For å spille i gruppa, så, men hvis vi topper, så tror jeg vi skal ta det. Jeg tror jo også, i og med at spillergruppa da har en som har slått en olympisk mester, så bør det jo være gode muligheter. Har du noen andre opplevelser fra langrennstida di som vi må få med nå før vi går videre og legger langrennsskiene bort? Nei, ikke som er verdt å dele her. Ok, da stoler vi på det, Sondre. Vi turer videre. Ålesund ble jo da som sagt det neste stopp i karriere, og du sa de var i Eliteserien. Hva var det du kom til Ålesund? 2013 tror jeg det var. Ja, så du var der i bra mange år da, før du reiste videre og fikk være med på både opp- og nedturer der, vil jeg tro. Hva er ditt beste minne fra tida i Ålesund? Det aller største fra den tida må jo være når vi slo Molde i cupen i 2019-sesongen var det vel, på Kollen 4-1 eller hva det endte. Mm. Ja, for da var Ålesund et OBOS-lag. Da var vi i OBOS-ligene, ja. Og så det var en av de kampene du ikke satt på benken. Det var en av de kampene jeg ikke satt på benken, og fikk til og med skåret mål, så det er jo ekstra godt. Å spille kamper mot mål, det er jo på en måte det store oppgjøret i løpet av sesongen, så å banke deg på Kollen der i cupen, det var deilig. Ja, det vil jeg tro.
altså det er jo et av de, hvis du ser bort fra kanskje der hvor Rosenborg og Vålerenga, Brann og Lillestrøm er involvert, så er jo Ålesund Molde kanskje det største derbyet sånn sett i norsk fotball. Det må ha vært vanvittig artig å ha vært med på det. Ja, ja, absolutt. Så jeg er jo glad at jeg har fått være med på et, hatt en sånn derby alltid å se frem til og delta i. Så det er ekstra, trygge ekstra selv med Bodø/Glimt drakta på å spille mot Molde. Så. Ja, du kjenner det da? Ja, jeg kjenner det også. Ja, det er jo artig. Så du, men du, det har aldri vært aktuelt for deg å gå til Molde på noen tidspunkt? Nei, det har ikke vært noe... Tanken er ikke vært innom her da. Nei. Og du, hvis jeg skulle komme på banen, så sier du selvfølgelig blankt nei. Ja, jeg sitter langt inne. Det er bra. Men Ålesund-supporterne er jo, ja, kanskje da dabba litt av nå de siste årene, da, men jeg husker jo at Ålesund, de var flinke til å møte opp på kamp, og bra trøkk på Kollan stadion når det er fullsatt. Ja, ja, altså etter 2006 tror jeg var, så sto Kollan ferdig. Og i mange år etter det, så var jo det fullsatt på tribunen og bra liv. Men det er jo selvfølgelig, som en del av de fleste, dessverre dabber litt av. Men når de mobiliserer, så klarer de å lage bra trøkk på tribunene. Mm. Ja, det må jo være et veldig sånn, givende publikum å spille foran. Ja, ja, absolutt, absolutt. Du merker stor forskjell med publikum og uten sånn serveren disse... Sesongen her nå, ja. Så er det bare litt tamt. Synes du det er litt synd da? Du var jo tilbake med Glimt i år og spilte mot Ålesund på Kollan. Fikk deg et mål der også, og så var det knapt folk på tribunen. Det må ha vært litt surt. Ja, altså, klart jeg skulle jo... Men jeg skulle jo tenkt med supportere på alle kamper. Men spesielt kanskje i den kampen. Ja, det slår meg jo nå også. Du har jo heller ikke opplevd Aspmyra. Fullt av folk. Nei. Så du har på en måte masse å se frem til. Ja, det er absolutt. Jeg gleder meg bare vanvittig til den dagen kommer. Ja, det gjør jeg også. Det håper vi kommer snart, at vi får publikum tilbake på banen. Fått et spørsmål fra Marte Løvsund Nordnes, som spør om du savner Ålesund. Ja, klart jeg savner Ålesund litt. Jeg har jo bodd der ganske lenge, så det er jo der jeg har flest borten av venner og familie, så... Litt. Hva er det beste med Ålesund hvis vi ser bort fra? Altså, ikke klubben, men byen Ålesund. Jeg er veldig glad i naturen, og så folk altså, er der, og bysentrum er veldig koselig. Og, er det ikke et bra akvarium der? Jo, blant annet. Ja. Akvarium. Jeg mener, jeg husker å ha vært innom der på en bobilferie en gang. Ok, veldig bra. Så turen fra Ålesund til... Glimt. Vi har fått et spørsmål her, og vi har ikke tid til å altså for her Glimt av verden sier hva skjedde da du gikk fra Ålesund til Glimt? Ta oss gjennom overgangen minutt for minutt. Det har vi ikke tid til, men vi kan jo ta det litt sånn kort oppsummert da. Hva var det som skjedde, og hvorfor endte du opp i Bodø? Nei, det er jo en litt lang historie hvis vi skal ha hele. Ja, men da tar vi det da. Ja, da tar vi det. Jeg var jo på familieferie i Thailand. Ja. Og så bestemte vi oss en dag for å reise ut på utflukt, besøke en ny strand. Og så er jeg jo familievenn med, hvis du kjente meg, Karl-Oskar Fjørtoft. Ja da, vi kjente navnet. Så han er jo venn av svigerfamilien, så reiste vi dit. Og så, han er jo gammelt kjent med Åsmund. Ja. Så møter de to hverandre på stranda. Og så begynner jeg bare liksom å snakke der masse fotball i lag, og så legger jeg Karl-Oskar inn gode, snakker veldig varmt om det, sånn som jeg forstått i ettertid. Så Åsmund reiser derfra og liksom begynte å se på meg, sånn scoute litt mer på meg når han kom hjem fra ferie og sånt. Ja. Og så begynte det da med at han tok kontakt med agenten min, og så begynte det interesse å komme da fra tidlig januar, februar der. Du verden, det her var jo da i desember. Dette var i desember. Så en utflukt, hadde du ikke tatt den utflukten, så hadde du kanskje ikke suttet her. Nei, det er vanskelig å si om det da, men det er tilfeldig, jeg heter. Du ble altså på en måte anbefalt til Åsmund Bjørkan på en strand i Thailand. Utrolig.
Ok, men du må jo, du var der da, de snakket om det. Ja, jeg var jo der da, men jeg var jo aldri involvert for det. Jeg liksom for jo bare og gikk litt rundt, og så snakket jeg, og så reiste han Åsmund og familien der da, senere, ganske fort med en gang. Så. Åsmund og familien, betyr at han Fredrik, Andreas? Fredrik var ikke der. Var ikke der, nei. Så det var ikke sånn at dere leket i sandkassa? Nei, det var ikke det. Ok, men når interessen fra Glimt kom da, Glimt hadde jo, du hadde vært, som sagt, vært med Ålesund opp den sesongen. Glimt hadde tatt et veldig overraskende og imponerende sølv i Eliteserien. Var det sånn at du umiddelbart tenkte, ja, jeg vil til Bodø, eller kjente du på dette med å være med Ålesund tilbake i Eliteserien? Nei, jeg måtte jo ha med samtaler med trener og sportsjef i Ålesund. Bare for ærlig, for jeg følte jeg trengte mer spilletid enn det jeg hadde fått siste året. Og la liksom fram alle kortene på bordet. Liksom, har du tenkt å bruke meg masse i år? Og tok den samtalen, og da kom jeg fram til at det var like greit at jeg kunne få prøve med en annen plass. Og jeg presset på for å kunne få gjøre det da. Jeg skjønner at jeg sitter litt langt inne for Ålesund å slippe inn lokal gutt, men jeg respekterte ønsket jeg hadde om å også få prøve med å få litt nye impulser, og da var det ikke så vanskelig å si ja til Glimt når jeg kom på banen. Og nesten alle sånne saker sånn, som er skrevet om det etter 2020-sesongen, så er jo på en måte inngangen alltid fra banken i Obos-ligaen til seriegull. Jeg har jo skrevet akkurat samme saken selv, så jeg er skyldig der. Men hadde du altså, det er jo et stort sprang da. Og det høres litt rart ut å gå på lån for å få mer spilletid til en klubb som viser seg å være såpass mye bedre. Hadde du trua på at du skulle få spill så mye som du har fått gjort? Jeg visste jo at det var litt visste jo at det var mulighet å få masse spilletid, samtidig som at jeg kom til et, hvis jeg kom til et bedre lag med bedre spillere. Men jeg så på den rollen som Glimt er, og systemet der spiller en 4-3-3 og får spilt indreløper, der jeg får brukt mer av de kvalitetene jeg har enn det jeg fikk vist frem i Ålesund da. Så måten jeg ble spilt på her passet meg mye bedre enn sånn som det var i Ålesund, som gjorde at det har jo gått veldig bra for min del at jeg fikk spille såpass mye og vise at jeg kan bekle en sånn rolle på en god måte. Og du sa interessen fra Glimt kom i januar-februar i fjor, men du var vel ikke klar, med mindre jeg husker helt feil, før i mai? Nei, så det var jo litt sånn snakk frem og tilbake, og så kom jo koronaen. Da stanset jo alt litt opp. Og så kom jeg på banen igjen i slutten av mai, og da gikk alt ganske fort. Ja. Da reiste du, pakket du sekken og reiste til den nye by, og bare noen uker senere i sesongens første kamp, så var du jo veldig involvert. Du skåret målet i debuten mot Viking borte. Det må jo også ha vært litt kult å, på en måte, hvis vi skal bruke et uttrykk fra området, fylket ditt, sette skapet litt på plass. Ja, det er jo, når du kommer inn som ny i gruppe, så er det viktig å vise at du har noe å bidra med, og så få score og bidra på den måten i allerede debuten sin, det er bra da, og det hjelper deg videre. Ja, for er det en liten selvtillitsboost? Ja, absolutt. Vise at du er for å bidra. Og du var 26 kamper i løpet av fjorårssesongen, 5 mål, blant annet mål i debuten, og tidenes raskeste mål, så du har fått vært med på litt, i tillegg da selvfølgelig til et seriegull. Det må ha vært litt av en debutsesong. Ja, absolutt. Altså, det var en veldig, veldig fin sesong, både for klubben og for min egen del. Så å få blitt med på såpass mye allerede, det må man bare ta med seg og bygge videre på. Så i løpet av et års tid så hadde du både opprykksfest og gullfest. Du må bli god på festa det siste året. Jeg skulle tro det. Det har ikke blitt alt for mange da, dessverre, dette året. Nei, det er det som er, vet du. Jeg har kanskje litt amputert begge greier. Men ja, du må fortelle litt om hvordan, som du sier, Glimt passet spillestilen din. Du var jo en perfekt spiller inn i Glimt-systemet.
Hvordan, altså, har det bare gått på skinna hele veien, sånn som det ser ut utenfra? Ja, altså, man kan, si det da. Det er jo veldig lite problem som er dukket opp underveis. Altså, da trenerteamet er jo flink og hjelpe meg og vise meg video om hva de forventer og ønsker av spillere som er da, i den rollen. Og de er jo veldig behjelpelige, og spillergruppa er jo veldig fin og tatt meg godt imot. Og så det er jo lite å klage på. Ja, det har vært lite nedturer rett og slett siden ja. Du kom til Bodø. Det er jo, vi la oss håpe det fortsetter. Ja. Glimt av verden igjen her med et nytt spørsmål. De skriver at selveste Harald Dutteberg nevnte deg som en av to spillere som var liksom de viktigste for Glimt i fjor. Deg og Philip Sinkernagel. Det er jo også kult da, første sesongen å få de ordene fra tidenes Glimt-spiller. Ja, det er veldig kjekt å få... Få varme og fine ord fra han, så det setter jeg veldig pris på, og det er noe som jeg tar med meg. Så jeg så også han var ute og sa at Glimt burde signere meg på permanent basis, og det med, setter veldig stor pris på, at det er stort å få varme ord fra han. Ja, visst er det det, og så har du jo gjort deg fortjent til det da, det må jo sies. Han setter jo ikke å røre, han har jo et poeng, han har alle Berg... Vi kan ta et siste spørsmål til Glimt og Verden mens vi nå er liksom, inne på akkurat den der fasen mellom Glimt og Ålesund, for de spør hva som den største forskjellen mellom Glimt og AFK. Den største forskjellen må være intensiteten i treningshverdagen, kort oppsummert. Mm. Og så samholdet i gruppa vil jeg kanskje si også, trekke fram som er som er en viktig faktor til at det har gått såpass bra. Ja, nå har jeg vært med dere på treningsleir her nå i snart 4 uker, sånn at jeg har fått sett litt og observert litt hvordan dere er, og det ser ut som dere er veldig gode venner. Ja, ja, og det er jo akkurat det som er en av styrkene til dette laget her, at vi kommer godt over dem samtidig, så vi klarer å pushe hverandre i treningshverdagen. Så vi har hatt det optimalt til nå. Hvordan har det vært da i løpet av 2020, som var et såpass usosialt år, hvor mange satt hjemme og sånn? Har dere vært flinke til å finne på ting på fritida, spillere og sånn, eller har det vært? Altså, det er jo vært begrenset for vår del også, men vi har jo klart å hatt litt sosiale ting, og vært flinke til å bruke tid i lag på stadion også, så jeg tror det har vært faktorene til at det har gått bra. Ja, det vil jeg tro. Og jeg ser, du er jo i denne lille fotballmanager-gjengen her i Spania. Det er deg altså, Vegard Løykvold Moberg, Fredrik André Bjørkan og Patrik Berg som har startet en felles save, er det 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 er? Det er felles save, ja. Ja, hvor dere styrer hvert deres lag, kunne lese om det her i avisa blant annet. Du må jo fortelle oss, dere har holdt på noen uker nå. Hvordan ligger det an? Nei, vi er jo... space oss gjennom snart tre sesonger nå, og jeg har jo da tatt over Crystal Palace, han Vegard tok West Brom, og Fredrik Bjørkan tok Aston Villa, og Patrick fikk da Burnley. Vi trakk da fra nedre halvdel av Premier League, og det var medias spådom på selve spillet som avgjorde. Ja, ok. Så ja, men hvordan ligger du an? Nei, første sesongen så ventet jeg på 13. plass, og så andre ble det en 6. plass. Så ja. Det kom i Europa. Du verden med Crystal Palace. Og nå med Crystal Palace, så nå ligger jeg på 2. plass i serien. Ja, er du? Og snart 7 kamper igjen. Øverst av kameratene. Men jeg hørte at Bjørkan vant ligaen med Aston Villa, sesong 2. Han klarte det. Men nå han er jo ned på 15. plass i denne sesongen her, så jeg tror han måtte ha et ekstremt flyt andre sesongen sin. Han er den vanskelige andre sesongen han du nettopp, den du får neste sesong. Men er dette noe dere har tenkt å fortsette med utover sesongen? Ja, det kan jo bli aktuelt å ta med seg på bortreturer og ha for det sosiale aktivitet.
For hun, sammen med Marte som hadde spørsmål i sted, hun også spurte om hvordan livet er på treningsleir med PlayStation 5, men den har du kanskje lagt bort nå da, siden det bare går i PC-spilling. Veldig tid til PlayStation 5, og det er en fin oppgradering fra PlayStation 4. Det er alt jeg trenger å si. Ok, da lar vi den ligge der. Du, 2020-sesongen var ikke bare... Det var ikke bare i serien, det gikk veldig bra. Du fikk jo være med Glimt ut i Europa også. Etter to kamper mot motstandere fra Litauen, så ble det tur til Italia og San Siro. Og Glimt i Bergen på Twitter, de skriver at de har hørt et rykte om at du skrev en oppgave om Zlatan for videregående. Stemmer det? Det stemmer og ikke. Gjør det ikke det? Nei. Så det er løgn og bedrageri her. Ja, jeg kan i hvert fall ikke huske at jeg skrev oppgaven om Zlatan. Jeg skal aldri si det, men jeg kan ikke huske det. Ok, så vi avviser ryktet, men har du vært svak for Zlatan? Han har kanskje aldri vært det største forbildet mitt, da, men jeg beundrer jo Zlatan. Han er jo en vanvittig god fotballspiller. Så. Men likevel, den største navnet selvfølgelig i Milan, så spørsmålet deres kan kanskje brukes likevel. Var det skuffende da han testet positivt for korona og ikke fikk vært med i den kampen? Ja, klart. Du vil jo alltid møte de beste spillerne når du har muligheten. Så at han ikke da fikk være med, var litt, var en liten nedtur, men det var jo en fin og stor opplevelse likevel. Mm. Ja, hvordan opplevde du kampen du spilte fra start, og ja, sånn som jeg husker da, det var mye sprenging og en god fight dere ga Milan? Ja, absolutt. Jeg synes vi gjorde en solid kamp mot en god motstander. Det var jo vanvittig sterk hvis du ser på formen der i og rundt kampen vi spilte mot deg, så... Nei, jeg synes vi skal være stolte av den prestasjonen vi gjorde mot Milan. Mm. Så mektig stadion det er, og jeg skulle likt å ha fans på tribunen også. Ja, det hadde vært noe. Tenk deg, et smekkfullt bortefelt der. Ja, det hadde vært klasse. Ja, la oss håpe vi kan få det i 2021. Men sånn, opplevelsen rundt kampen da, og det å være... gjest hos altså Milan. Jeg hørte at det var ikke så altså, de var ikke så gode verter som man kanskje skulle tenke seg til. Nei, nå var jo altså laglederne våre og de som er ansvarlige for å ordne det forskjellige. De gjorde jo en god jobb og fikk fiksa det meste uten at det ble så stor påvirkning for oss da. Men det fikk oss til å blant annet kjøre et stykke på kampdag når vi skulle ha litt aktiveringstrening. Så. Men det var sånn det gjør der nede. Ja, sant. Så de måtte legge inn litt sånne småfeller for å sette dere ut av spill. Mm. Kanskje dere hadde vunnet kampen hvis det ikke hadde vært for det? Kanskje. Eller hvis det hadde vært et returoppgjør i Bodø, da hadde det jo også vært veldig artig. Men ok, så alt i alt godt fornøyd med både oppholdet og kampen mot AC Milan da. Til tross for at Zlatan ikke spilte, så får vi se da om det går an å finne ut av denne oppgaven om Zlatan som du aldri har skrevet. Hvor det riktig kommer fra. Det skal jeg litt å sette. Ja. Sondre, altså, du har jo ikke vært så veldig mange år i Glimt, så det er ikke sånn at vi kan sette deg i timesvis og snakke om, da må vi gå gjennom hver eneste kamp, men vi kan jo ta denne kampen mot Ålesund igjen da, hvor du også skåret mål tilbake på den gamle hjemmebane og fikk deg et mål. Det var også litt sånn satskap på plass-aktig følelse over det. Hvordan opplevde du det? Nei, jeg synes jo alltid, det er jo selvfølgelig veldig kjekt å score mål, uansett hvem du møter, men du har alltid lyst til å vise deg ekstra fram når du møter gamle klubben, og jeg ville jo vise at her går dere glipp av noe. Så det var jo godt å vise deg at her er dere, her kunne dere savne noe. Ja, sant. For du er jo åpenbart veldig glad i både Ålesund og AFK, men er du litt sånn... skuffet eller bitter for at du ikke fikk spille mer? Jeg er jo mer, ikke si bitter, men mer litt sånn skuffet da. For jeg kunne jo veldig gjerne tenkt meg å slått igjennom og sånn skikkelig og blitt en viktig brikke fra Ålesund og ta et nytt steg derfra. Men
når det ikke ble sånn, så å ta et nytt steg her, hvis det er det rette for meg. Mm. Det er jo vi som er glad i Glimt, veldig glad for at du kom hit. Vi var litt inne på også det med at du har mange fans der ute, og altså, vi har jo vi har denne Twitter-kontoen, vi kan jo ta det, Sondre Brunstad heter bra. Så, det er en slags fankonto, tror jeg. Ja. Ja. Ja, det er ikke mitt verk. Nei, for du står ikke bak selv. Ja. Nei, det hadde vært veldig artig. Det hadde vært en fin plott hvis det var sånn. Denne kontoen er veldig opptatt av at du må på landslaget. For tida, det er det det stort sett dreier seg om. Er du enig med denne kontoen i det at du hadde fortjent en tur på nabosalet her og vært med landslaget i stedet for å sitte her? Det hadde vært veldig artig, men nei, da må jeg nok levere litt bedre først. Ok. Vi kan ta noen spørsmål fra Sondre Brunstad Fettebra, sånn at ikke han begynner å rive kjeft på oss på Twitter etterpå. Det vil vi ikke ha noe av, Sondre. Han lurer først og fremst på om, eller et av spørsmålene her er om du, om familien din betyr mer for deg enn det Glimt gjør. Som er et veldig, lurer på hva slags svar vi får her. Nei, familien min er jo veldig viktig, men Glimt også betyr jo veldig masse for øyeblikket, så det ser vi en uavgjort? Nei, jeg kan nesten ikke sette noe foran andre akkurat nå. Knapp seier til familien på straffekonk, kanskje. Samme konto spør også om du drømmer om Premier League. Er det dit du ser deg selv? Det er jo, siden jeg var liten, så er jo Premier League alltid vært en... alltid vært en drøm. Men det er ikke nødvendigvis der jeg ser for meg at jeg kan ende opp. Nei. Jeg er åpen for flere ting. Mm. Er det sånn at du ser, du har på en måte veldig lyst til å spille Premier League, men så tenker du kanskje at måten din å spille på passer bedre inn en annen plass, eller er det mer bare at du tar ting som det kommer? Ja, altså, måten din å spille, det er jo mange forskjellige liga, og mange plasser som kanskje passer bedre enn andre, men jeg må jo se på en totalpakke eventuelt hvis jeg noen gang skal prøve noe nytt. Ja, det er bare å komme masse penger hvis man greier på å sikre seg signaturen din. Sondre Brunstad Fettebra spør også om hvem det er som lager mest liv i spillergruppa. Mm, det er jo flere som bidrar der da. Så hvis jeg skal plukke ut en... Ja, Victor er i humør, så jeg er veldig glad i å spre glede og litt klovneri. Så. Ja? Ja, hva slags klovneri er det han bruker å gå for? Nei, ofte litt sang og lyd, altså går igjen der. Han er glad i å spille musikk, har jeg merket når han går rundt i hotellgangen her. Ja, det er han er veldig glad i. Så han lager litt liv og røre i spillgruppa, og du sa jo det at dere har et godt forhold, og dere er gode venner og sånn. Men er han så, bidrar han spesielt til at det er sosiale samlinger og sånt, eller er det mer et slags kollektivt ansvar? Nei, det er et kollektivt ansvar. Så det er jo flere som er gode på å bidra og samle inn gjengen. Mm. Så har jeg et siste spørsmål fra denne fankontoen din. Han lurer også på hva som er det artigste du har opplevd i Bodø utenfor banen. Oi. Det er vel ikke lov å svare gullfesten på det, det spørsmålet. Så artig. Problemet er jo at jeg ikke har fått gjort så alt for mye utenom, for jeg har jo levd ganske strengt, og jeg har satt pris på at jeg har gått nok en få ture i fjellet, men så har jeg akkurat begynt å golfe da. Ja. Så startet golfsimulator, så jeg må nesten svare golfsimulator ned på... ja, ned på kaja der, ja. For det er mange i klubben som driver på med golf. Har du fått vært med ut og spilt golf enda? Nei, det har jeg ikke gjort enda. Nei, så jeg gleder meg til å debutere ute der. Ja, på mye klubbosa. Det blir sikkert veldig bra. Hvordan... jeg er ikke noen golfer selv, så det er altså... mulig at jeg bruker feil begrep her nå, men hvilken nivå er du på? Det er handicap det kalles. Jeg er jo på laveste, så jeg har ikke spilt noe igjen da. Ja, ok. Ja, men ok, så du får ikke jobbe deg oppover ved å bruke en simulator, eller? Nei. Ah,
Eller gamle. Kanskje, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror ikke. Nei. Jeg tror du må spille ut det. Ok, har du, men du har fått øvd litt. Er det tørr trening det du driver på med nå? Tørr trening, ja. Så jeg begynner å komme og se. Ja. Hvordan er nivået ditt? Nei, jeg vil jo si fortsatt nybegynner. Litt ustabil. Men jeg føler jeg forbedrer meg nesten hver gang. Ja, det er veldig bra. Vi har også en på Instagram her. Jeg har gått ut av tellingen på hvor mange spørsmål denne personen har sendt inn. Det er altså det er flere av fire sider. Ja, så det, og det er Bendik Hole Alnes. Kjenner du til navnet? God venn. Det er en god venn, ja. Jeg mistenkte det. Altså, vi bruker sikkert resten av tiden i denne podcasten hvis vi skal gå i annen alle spørsmålene. Men første spørsmål. Hvordan skal du feire bursdagen din i år? Har ikke du hatt bursdag? Jeg har hatt bursdag. Ja, ikke så god venn, åpenbart. Nei, det er skuffende. For du er født i januar. Født i januar. Da kan vi omformulere spørsmålet. Hvordan feirer du bursdagen din i år? Jeg husker nesten ikke. Jeg tror jeg hadde bare en middag med familien. Ja, det ble det. Ja, det ble bare det. Ja. Så jeg vet, skjønner du hvordan Bendik vil med det spørsmålet? Nei. Da går vi videre. Din beste egenskap utenfor fotballen? Beste egenskap må være at jeg er omtenksom og snill. Ja, det er veldig fine egenskaper. Og ja. Sånn jeg kjenner deg, så stemmer det fint. Men da, neste spørsmål er å beskrive deg selv med tre ord, så da mangler du ett. Omtenksom, snill og... glad. Ja, veldig fint. De henger ofte i lag, de tre. Du, Jan, også spørsmål om deg som fotballspiller, så det er jo fint. Det er jo en fotballpodcast tross alt det her. Ja. Hva kan du jobbe mer med for å bli en bedre fotballspiller, spør han. Har du noen konkrete mål? Ja, altså konkrete mål. Hvis jeg skal være veldig konkret, så er det å score flere mål og assistere flere mål. Ja. Hvor mange assist fikk du i fjor? 4, tror jeg. Ja, så du er oppe på 10 målpoeng totalt da? Ni. Ja, nettopp enig. Men ja, så først og fremst, hvis jeg skal være veldig konkret, så gjør det å bidra med flere målpoeng. Og da har jeg et par knager som jeg vet jeg skal forbedre. Mm. Du har jo allerede kommet i gang på skåringsfronten i treningskampene her i Spania da. To mål, men det ene ble annullert. Aldri offside. Nei, det har vært inne og sjekket, det var ikke det. Altså, jeg tek med meg to mål. Ja. Da, ja, det er en treningskamp, ja. Så kan du jo gjøre det for så vidt. Ja. Men det å, jeg skulle si, det høres ut som at det er veldig lett å si at jeg skal bli bedre på å score mål, men det er jo ikke bare å gå ut på banen og bli bedre. Altså det, jeg vil tro at det er en vei for å komme seg dit. Hva gjør du for å, er det posisjonering, eller hva er det du gjør? Masse handler jo om, altså sånn som vi, i hvert fall, sånn som måten vi spiller på, så kommer vi jo ofte, i mange gode posisjoner, gjerne rundt innlegg, relativt nært mål, så handler det litt om innløp i boks, posisjoneringen min i forhold til innløp, og så handler det om i oppspill, eller liksom i spillet vårt, så handler det om også da, posisjoneringen min, sidestillingen min, hvor jeg er orientert. Samtidig så handler det om avslutningsferdighetene mine, hvor bestemt jeg klarer å være på siste tredjedelen. Ja, for var det, nu, jeg klarer ikke helt å huske, eller min opplevelse var ikke at du kom til spesielt mange sjanser som du bommet på, eller følte du det sånn? Nei, altså det er ikke nødvendig så mange sjanser jeg bommet på, men det handler mer om å være der det skjer da. Ja. Og det handler litt om små justeringer i posisjoneringen min og innløp av boks, også når det kommer avslutningsferdighet. Mm. Mitt inntrykk av de trenerne og støtteapparatet rundt Glimt også, er jo at de er veldig gode på å se sånne type ting som det her, og bruke videoanalyse og hjelpe spillerne til å bli bedre. Føler du at du sånn sett blir tatt godt vare på med tanke på det målet ditt? Ja, det får jeg hjelp til å utvikle, så det er veldig behjelpelig på det området. Hvordan foregår en typisk sånn om vi kaller det en spillersamtale, eller der du får hjelp til å nå komme nærmere dette målet ditt? Nei, det handler ofte så er jo det, ønsker å høre hva du selv tenker, hva du selv ønsker å utvikle. Mm. Og så setter vi oss ned og diskuterer, ja,
hva skal vi gjøre for at du skal nå de målene? Og så etter kort da, som tiden går, så ser du igjen litt på video for å gi litt små endringer og justeringer, og så øver du på det du trenger å øve på. Et fint og fyldig svar på det spørsmålet til han Bendik her, som jo nærmest har reddet hele episoden her med alle spørsmålene sine. Så jeg tenker at vi går videre. Det er veldig mange gode spørsmål som jeg aldri har tenkt på å stille selv. Den mest tekniske på laget, hvem det? Oi, mest tekniske? Jeg vet ikke hvem jeg skal trekke frem til det. Nei. Ja, det var vanskelig. Jeg melder pass sånn at ingen føler seg forbigått. Veldig lurt. Oi, sant. Ja, det går bra. Er du redd for å trø noen på tæren? Ja. Ja, ok. Da blir det gøy fremover nå, for neste spørsmål er hvem er det? Hvem er den mest klomsatte på laget? Oi. Klomsatte. Jeg kan jo kaste inn romkameraten din, Fredrik Bjørkan. Ja, for han er litt, sånn vimsatt. Ja, men vimsatt er kanskje et bedre ord enn klomsatte, men han får gå under den kategorien også. Ja, jeg har sett han blant annet første treningskampen her på Marbella, hvor han var den eneste uten nummer på drakta blant annet, og skjønte at det var hans egen skyld. Ja, det kan hende han glemte drakta si. På hotellet. lagets dårligste taper, hvem er det? Det er jo mange dårlige tapere her. Fryktelig mange. Ja, for det er en gjeng med konkurranseinstinkt. Ja, ja. Nei. Kanskje jeg skal kaste vår danske venn da. Kasper Junker. Kasper Junker, ja. Ikke noe glad i å tape. Nei. Nei. Men det gjelder ganske mange andre, så jeg kan nesten se hele laget på den. Ok. Litt koseligere nå da. Hvem er den artigste på laget, og hvorfor? Nei, jeg koser meg veldig her nede med å følge litt med på han Marius Lode da. Ja. Måten han fær rundt og ser på alt og alle og bobler over og energi og sånt. Ja. Det er vanskelig å beskrive han bedre, men han er rett og slett for artig å følge med på her nede. Ja, det er veldig. Jeg har også gjort det. Og hvis du ser for deg at de spillere som sitter rundt av dere med FM-spillingen av dere, så sitter en gjeng og spiller kort en plass, og så sitter noen journalister en annen plass og litt sånn, så hvis du ser på de som sånne små arbeidsgrupper, elever på en skole, så er Marius Lode læreren som går mellom hele tiden og følger med. Hun kjenner litt forskjellige lyder av og til, og litt sang plutselig, så det... Ja, absolutt. En artig kar. Og sånn sett også kanskje laget humørspreder, da. Ja, han er jo absolutt en av de som sprer godt humør. Mm. Bendik, han har fortsatt mange spørsmål. Vi er ikke halvveis engang, Sondre, her. Hvem er lagets, altså hvem har de beste og verste dansemovesene? Oi. Problemet er at vi kjører på alt for mange sosiale tilstellinger, så... Nei, men dere hadde jo 1700 gullfester i... Vi hadde jo det da. Verste... Det var det. Hvis det var best først da, hvem er det noen som har utmerket seg positivt? Egentlig ikke det fortet. Shit, det er, vi bør... Kanskje. Du har nesten hatt en dance-off i Glimt for å sånn finne ut litt hvem som er sterkere der. Sånn at han Bendik får svaret sett. Ja, Bendik får svaret. Men har du sett noen, og så har du tenkt sånn, jeg håper ikke du danser den dansen der igjen, og så har det vært noen som har vært skikkelig dårlig. Så det er jo av og til sett dårlige dansemos, men det er jo over flere. Ok. Jevnt over litt under tre. Ja, jeg vil tro det. Ok, det er okay. Sett. Musikk da. Verst og best musikksmak på laget? Nei, jeg kan jo nesten si Victor verst da, for han er så masse forskjellig. Og ja, ok. Faller ikke under smak for alle, tror jeg. Nei, sant, for han har såpass variert smak at det er vanskelig å treffe. Ja. Ja. Enn den beste musikksmaken? Det er jo mest han Patrick
Erik og Kasper og sånt, så spiller musikk, så jeg må nesten si det da. Treffer meg, ja, det er greit. Ja, men det er bra. Du, vi legger denne lagets beste og verste død nå, så snakker vi litt mer om det, Sondre. Bendik, han lurer på hva planene dine for fremtiden er. Nei, det er jo ikke blitt lagt. Det... Du verker som en fyr som tar ting som det kommer. Nei, klart, jeg har jo mål for fremtiden, men ingenting er jo fastsatt, og det kommer veldig an på hvordan det går i fotballen. Og, så. Ja, for du har ikke begynt å tenke på livet etter karriere og sånt enda. Nei, jeg har jo vært inne på tankene flere ganger, men jeg har jo ikke peiling hva jeg har lyst til å gjøre på etter fotballkarriere, så jeg er jo veldig blank på det området enn så lenge da. Ja, og Marte Løsund Nordnes, som vi har vært innom tidligere, også, har også det spørsmålet, hva tid skal du begynne å studere? Betyr det at du ikke har begynt enda? Jeg har jo ikke begynt på noe videreutdanning, nei. Så det kanskje jeg skal ut på med. Nei, men har du noe... Har du sett før det noe utdanning, eller tenker du at det også får komme når det kommer? Ja, altså, problemet der er at som jeg sa Agen akkurat, at jeg ikke vet helt hva som frister, hva jeg har lyst til å finne på. Mm. Jeg liker jo å utføre ting, altså bruke kroppen i arbeid, så at om det blir noe sant, eller det er jo det jeg tror som passer meg best da. Mm. Men, vært litt fysisk. Ja, litt praktisk, kanskje. Kanskje du skal bli tømrer? Ja, kanskje. Ja. Det er litt vanskelig å kombinere akkurat nå, men ja. Det er noe som... Jeg vil, er det vanskelig å være fotballspiller og snekker? Det vet jeg ikke. Ikke heller. Ja. Du, største minne fra tida i FK Sykkylven? Jeg har jo mange gode minner, men det må jo være sånn turene vi hadde på Norway Cup og... Det var jo alltid artig, og da koset guttene seg på Ekebergsletta, og hadde mange artige stunder. Ja, det vil jeg tro. Var du allerede da, altså var du den beste på laget? Jeg var jo en av de bedre, så jeg spilte jo med de som var eldre også. Så det var jo en fin utviklingsarena. Mm. Hva var det, altså hadde du, jeg husker de som var best på mitt lag, det var ofte de som var raskest å spreng. Altså det var en sånn enorm fordel da, på, var det noe sånt, eller var du bare jevnt over? Jeg vil jo se, jeg var jo relativt rask, men jeg var jo god på mange andre ting. Mm. Så jeg var jo jevnt over god da. Mm. Så det vil jeg si. Mm. Det må ha vært veldig artig å spille fotball som barn og på en måte være best. Altså, jeg var jo definitivt alltid dårligast på veldig, så jeg husker at det var ofte litt tungt. Men var det digg? Var det artig å være best? Ja, så klart. Jeg var ikke alltid best, da, men jeg hadde jo sikkert ekstra kjekt for at jeg følte jeg fikk det til. Jeg kunne også ha med at jeg startet jo ganske tidlig med å spille fotball da. Jeg startet jo organisert når jeg gikk i barnehagen. Hæ? Ja, siste året tror jeg var på barnehagen. Så, men da måtte jeg og mamma måtte ta på seg ekstra jobb som oppmann for laget da, for at jeg skulle få lov til å delta. Men var det på eget ønske? Ja, det var det. Ja, shit. Så du visste allerede da at det her var... Du fotball skulle du holde på med. Men hva spilte du da på lag med de som var eldre da? Ja. Ja, og det er jo ganske stor forskjell på en 5-åring og en 7-åring. Du må ha sett veldig liten ut. Ja, jeg har sett et bilde og sånn. Jeg husker så mye selv om jeg har sett et bilde, så det var... en liten sånn skulderpress og så rett ut i sandkassa med deg. Ok, vi fortsetter. Bendik, han har så mange spørsmål der. Vi begynner å nærme oss slutten da. Men han lurer på hvem som er en favorittspiller per dags dato. Jack Grealish. Jaha. Og han spiller hvor? Aston Villa. Han er Aston Villa, ja. Er det det som er laget dette, eller?
Nej, det är ju inte det. Det är ju blivit Fredrik Björkan sitt då. Ja. Så det är det ja. Ja, så det laget blir Crystal Palace där med andra ord. Ja. Ja. Men vad är det med han som gör att du Nej, jag syns han är en han är ju först och främst en väldigt god fotbollsspelare. Mm. Gode färdigheter och en som jag kunde alltså ser lite upp till då som fotbollsspelaren. Mm. Har du någon kampritual sådana där? Nej, det är det dåligt med. Mm. Inte någon sån lycketruse eller? Nej, väldigt enkelt. Ja, enkelt och grejt. Ingenting. Vad står på din bucket list, spör han Vendik? Jag har inte lagat mig skicklig bucket list. Har du klart? Men jag har ju lyst att resa ändå mer. Lyst till USA, Australien, lite mer Asia. Mm. I alla fall för och så kanske en tur på safari eller något i Afrika. Eller? Ja, det måste du göra. Men du måste passa på så att du inte blir kvar gång du går på en strand att du måste byta klubb efter på. Ja, det jeg ska vara lite försiktig med det framöver. Ja. Pass på kan du gå på strand med. Det kan vara lurt. Vi kan ta med ett spørsmål från Martin Stenholt som han spør hvordan det går med vaskemaskinen. Nej, det är väldigt bra den går som sysar nu. Ja. Jag hade det var ett litet problem med vaskemaskinen i lägenheten där jag bor. Okej. Okay. Så bland annat han kom in och två andra en till ja. Kom och bar in en ny vaskemaskin till mig. Ser du det? Ja. För vaskemaskinen, jag köpte mig också en ny för det är tunga. Ja, det är inte lätt där alltså det var väldigt snill och hjälpte till att få den på plats alltså. Ja, men är detta naboen din då eller? Det var naboa ja. Ja, okej. Okay. För han spør också vad som gör Rönnvika till Bodøs bästa bydel och då regnar med att det är där du bor. Ja. Det är korrekt. Trivs du där? Ja, jag trivs väldigt gott där. Det är roligt och fint stråk. Rätt nära naturen där och mm. Så nej, jag trivs väldigt gott. Men bor du alene? Har du lurt med dig samboeren din eller förloveden är det väl blivit nu? Jag förloveden är blivit. Ja, väldigt stas. Gratulerar med det förresten. Tack. Men du, bor du i Bodø? Än så länge inte. Men se på möjligheten att jag kanske kommer upp det. Sommaren. Ja, det hade ju varit väldigt hyggligt. Så men du har det gått grejt då? Det är en avstånds alltså du har blivit förlovad så uppenbart har det inte gått dåligt, men det är ju säkert. Nej, det är lite nytt men det har ju gått väldigt bra då. Vi har ju varit samman ganska länge så det har gått grejt. Det är bra. Och bröllopsplanen är klar och där är det inte helt klar nej. Nej, okej. Okay. Kan som gjenstår är det dato eller det mesta. Okej, okay. Du har lagt det lite på vänt. Ja. Ja. Hörs men det blir väl säkert väldigt bra det och Sodre. Nu tror jag vi har stort sett varit igenom det mesta av det som har kommit in av frågor och fått också från en anonym lagkamrat kan ta med det och som vill bara säga att själv om du är gärrig så är du en nydlig kar. Är detta för det att du är sunnmøring eller ja, du... det är kun för att jag är sunnmøring. Ja. Du ser jag är väldigt väldigt gammal så det ja hej Vegard det var... ja vad sa du nej jag sa ingenting nej ok men ok väldigt gammal och vi är väldigt glada för att du har gett oss lite av tiden ingen fler frågor från Bendik också färdig alltså jeg har ju hoppat och vi kan ju ta något av om du tänker att vi kan ta den här då den är ju fin ananas på pizza nej Pepsi eller Cola? Pepsi. McDonald's eller Burger King? McDonald's. Har du kjæledyr? Nej. Hva favorittfargen din? Blå. Katt eller hund? Hund. Da tror jeg vi var igjennom Sondre. Veldig bra. Takk for at du stakk innom Sondre, så får du ha lykke til videre, og så håper vi på å få se enda flere målpoeng av deg i sesongen som kommer. Takk for praten, det var kjekt. Veldig hyggelig, og til alle dere som har hørt på, husk å trykke abonner da, sånn at du får med deg neste episode. Jeg vet ikke hvem som kommer som gjest, men jeg garanterer at det blir veldig hyggelig. Vi høres. Hvorfor det ikke lyd her nå? Sånn ja.